Nå er sjefen deres fanga! Legg deg ned! Legg deg ned! Lære deg å legge deg ned! Ryggen! Ja, forsiktig. Fanga! Er det ingen som vil hjelpe meg her, da? Nei, ingen som vil hjelpe meg! Det er farlig! Nei! Under kjøleden! Kaptein Krok her. Ja, dette var ikke greit. Altså. Jeg er en egentlig hemmelig sjørøver. Jeg er som egentlig hemmelig sjørøver. Vi er Norge, vi er sterke! Det skal dere nok på merke! Vi er fattigkatten vår! Den er vår! Yeah! Vi tar skatten! Vi tar skatten! Vi skremte sjørøverne. Skremte dere sjørøverne? Det var bra det, Kristoffer. Jeg var litt bekymra. Da er vi alle gode sjørøvervenner. Kom igjen! Alle klare? Da danser vi! Oi, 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 Røver til skuta blir stappende full av saltmat og søtmat og penger og gull. Og etterpå skal vi ha sjørøverfest. Og hei faderi og faderullandei. Hei faderi og faderullandei. Nå drar vi på havet og spiser flyndre! Kom igjen, alle sammen! Ja! Alle som vil spise flyndre! Det er en skatt! Flyndreskatt der ute! Alle har fått det. Jeg hører ikke! Ja! En gang til! Ja! Ok, da går vi! Da er alle sjørøverne venner, og så går vi opp og tar sjørøverfest. Og da må dere ha med dere de gule, og da får dere brus oppe! Sjørøverfest i hagen oppe med brus! Alle sammen kommer opp og tar sjørøverfest! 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 Sjørøverfest!